Takk for invitasjonen. Det så spennende ut på papiret, og jeg tror kanskje det blir enda mer spennende etter hvert, som disse forskjellige perspektivene, det kirkelige og det historiske, ettersom de liksom kjemper om å bli hørt, og også er med på å vise allsidigheten i det som er vårt tema. Fordi det dreier seg om svære ting, store personer og store begreper. Så jeg har da fått i oppdrag å si litt om reformasjonens idéhistorie. Det ligger en tvetydighet i den norske kristendommen, og jeg skal forsøke å forklare hvorfor reformasjonen aldri helt fortrengte den felleskirkelige respekten for helgenen og kongen som stiftet den norske kristendommen med sitt martyrium på Stiklestad nøyaktig 1000 år etter den første påsken. Nå er det 2000 år siden, og midt i siste halvpart av denne historien står Luthers teser i Wittenberg. Det som gjør historiefaget så vanskelig er at historien og dens skikkelser med nødvendighet forandrer seg i ettertid. Kildene til Luther-bildet er bare i begrenset forstand faktiske hendelser alene. Som alltid er det etterslektens behov som fornyer monumentene og som løfter dem videre. Derfor kan vi ikke vente å forstå noe av denne skikkelsens tapperhet og uregjerlighet uten samtidig å forsøke å forstå oss selv. Nidaros og Hamar vekker til live en halvglemt nasjonalfølelse med dype røtter som går lenger tilbake enn reformasjonen. Og jeg vil forsøke å vise hvordan Norge ble et unntakstilfelle i Europa. Både et offer for reformasjonen og et land som høstet sene gevinster av den. Sigrid Undsets kristendom var nemlig like norsk som pietismen, som ortodoksien, som arven fra Luther. Derfor kan hun si med en viss rett at jeg har bodd i dette landet i 1000 år. I opptakten til reformasjonens politiske og teologiske jordskjelv var den viktigste innvendingen mot kirken, som alle vet, salget av avlatsbrev. Kirken rådet angivelig over et fond av fortjenester som skyldtes helgenenes liv, og fra dette fondet kunne man forskuttere slik at de som kjøpte avlat fikk mildere helvetestraffer og forkortet det ubehagelige oppholdet i skjærsilden. Det var den alminnelige oppfatningen av en temmelig komplisert teologi. Blant folket, hvor det store flertall ennå ikke kunne lese og skrive, gikk de fleste teologiske spissfindigheter tapt. Man kunne kjøpe seg fri for veksten av sine synder, hette. Slik ble avlatshandlernes budskap oppfattet. Mellom Guds tilgivelse og de troendes overtredelser sto den førreformatoriske kirken som formidler av bønner nedenfra og nåde ovenfra. Gjennom avlat kunne man oppnå det samme som gjennom andre fortjenstfulle handlinger, bønner, pilegrimsreiser, almisser, arv til kirken. Derfor var reformatorene så ivrige etter å avvise at man kunne gjøre seg fortjent til Guds nåde. Reformasjonens Gud er suveren overfor alle menneskelige målestokker for fornuft og rettferdighet. Det hadde vært kjernen i Ockhams teologi allerede på 1300-tallet. Gud ble nemlig noe fjernere, noe mer skremmende under svartedauens redsler. De som tror at Gud er urettferdig, skriver Luther, har kanskje rett.
For Gud ikke på noe vis bundet av de regler som gjelder for skapningen. Derfor kan man heller ikke gjøre forretninger med ham. Derfor kan man ikke reise krav mot ham, eller overtale ham med argumenter eller med cash, slik avlatshandlerne ville. Protestantismen taler riktig nok om det alminnelige prestedømme, men gir ikke alle troende den samme sjansen. Det som bestemmer de troendes evige skjebne, er en irrasjonell utvelgelse til evigheten som bare Gud har kunnskap om. Ingen kan med egne krefter sikre seg Guds nåde. De som tenkte de nye tankene nektet å behandle nåden som en foreliggende pengekiste. Men avlatshandelen hentet en rekke metaforer, ideer, motiver fra den tidlige handelskapitalismen. Slik sett var avlatshandelen ikke gammel, men en moderne villfarelse på Luthers tid. Luther gikk i botspredikantenes fotspor og gjorde kristendommen til en valgmulighet for allmuen. Det hadde den faktisk ikke vært før. Gjennom hele middelalderen fantes det ingen alternativer til den kultiske og institusjonelle gudsforståelsen. Troen bestod i å føye seg etter de overleverte tradisjoner. Den indre tilslutningen til evangeliet tilhørte eksotiske sidegrener av kristenlivet, som Frans Assisis flokk, som gotikkens personlige madonna-fromhet, som botspredikantenes opprivende seanser. Byproletariatet og den rettsløse sosiale underskogen på landsbygda ble aldri spurt om noe som helst. De første som snakket til dem overhodet var vekkelsespredikanter som den tannløse Bernardino fra Siena, som lokket med Marias kjærlighet og truet med helvete. Det store flertallet hadde som sagt ingen innsikt i kristendommens teologiske og læremessige finesser. Det var hovedsakelig kirkerommets bilder og riter som var det meningsbærende elementet i deres fromhet. Og en bibeltekst på morsmålet ville ikke ha hjulpet dem stort, fordi leseferdighetene var manglet eller var tilfeldige. Luther var allmuens egen mann. Han kom fra en slekt av gruvearbeidere og tenkte som en religiøs demokrat. Ingen sto utenfor frelseshusholdningen, mente han. Overfor Gud var alle mennesker uten forskjell undersåtter, og slik sett like viktige. Hos Luther var det menneskets uverdighet, og ikke dets verdighet, som begrunnet likheten mennesker imellom. Det var bakgrunnen for Luthers oppgjør med humanistene i renessansen. Hos Luther var det den trellbundne viljen, og ikke den frie viljen, som var menneskets kjennemerke. På samme måte som religionsfriheten forbereder ytringsfriheten, forbereder det religiøse likhetsprinsippet det moderne demokratiet. Nå er en rent idealistisk eller doktrinær fortolkning av reformasjonen ikke tilstrekkelig. Fyrstene ville aldri ha fulgt Luther, slik de tidligere hadde flokket seg om Jan Hus i Bøhmen og Wycliffe i England, om de ikke også kunne tjene penger på det. Krigsropet lød «Stans pengestrømmen til Roma!» Og dette ropet det reiste seg både i England, Bøhmen og Tyskland. Man kunne heller ikke ha alt for store forventninger til at det som senere ble oppfattet som overgrep, hekseprosesser, bokbål, sensur, kjetterhenrettelser og ekskommunikasjoner. Nei, det ble like vanlig under protestantisk styring som det tidligere hadde vært. Fyrstene overtok som kjent reformasjonen. Den gled tidlig ut av prestenes og teologenes hender. Etter 1530 var reformasjonen ikke lenger Luthers sak. Han ble overkjørt av sin egen virkningshistorie. Konger og fyrster overtok styringen.
og den nyoppdagede statsinteressen dikterte konfesjonsvalget. Jeg er ikke noe spesialist på Luther, men det er et par av de figurene han forholder seg til som har interessert meg. Hans ordensfar, Augustin, og hans samtidige og på mange måter beslektede propagandist Machiavelli. Den nyoppdagede statsinteressen dikterte konfesjonsvalget langt på vei. Og i Danmark varte denne fyrsteavhengigheten helt frem til junigrunnloven i 1849. Først da ble det slutt på eneveldet, og først da begynte kirken å stå på egne ben i forhold til monarkiet. Det som gjør tesen om avlatshandelen i Wittenberg 1517 spesielt interessante for en historiker, er at de deltok i en kamp mellom trykksaker. Tesene kunne jo få plass på et stort ark. Det trykte ord var en farlig ting fordi det økte styrken i konflikter. Det som en gang var trykt og spredd i tusen eksemplarer, det kunne ikke så lett glemmes. Utbruddsforsøkene fra kirken før Gutenberg hadde vært sår som grodde raskt, blant annet fordi kirken kontrollerte hukommelsen, var med på å bestemme hva som skulle huskes og hva som skulle glemmes. Derfor er også bildet av kirken som altomfattende og raus, den er noe som man har arbeidet hardt for å fremstille. Men det trykte ord ble eskaleringen av konflikter til det normale. For det som først er satt på papiret, det kunne ikke videre, uten videre tilbakekalles eller glemmes. Blant annet derfor var stemningen så ilter og nervøs på begge sider i de avgjørende årene mellom tesene i Wittenberg og det store oppgjøret i Worms i 1521. Avlatshandel var for så vidt gammelt nytt i kirkens historie. Men Tetzel, som ledet avlatshandelen på tysk område i Luthers samtid, hadde modernisert og demokratisert geskjeften, blant annet gjennom relativt billige, masseproduserte avlatsbrev. Trykkekunsten muliggjorde et effektivt propagandafelttog på bred front. Nye samfunnsklasser ble trukket inn i en egen økonomi, hvor avlatsbrevene faktisk fungerte som pengesedler, historiens første virkelige papirpenger. Avlatsbrevene fikk en sekundær sirkulasjon i varehandelen, og den avlatsøkonomien som Luther protesterte mot, var altså et, om vi skal si det, noe overivrig forsøk fra kirkens side på å utnytte den nyfødte handelskapitalismens tankevaner på det religiøse området. De første avlatsbrevene var blitt trykt allerede i 1453, altså før den trykte boken. Gutenbergs Bibel forelå ferdig. Konstantinopel falt, husker dere, i tyrkernes hender dette året i 1453, og den politiske mobiliseringen i Vesteuropa skjedde med masseproduksjon av karikaturer, av flyveblad, av pamfletter, av det groveste slaget. Fremstillingen av de vantro tyrkerne var som en slags oppvarming før det store antisemittiske kalaset i pamflett- og karikaturhistorien århundre etter. På dette markedet var også, som vi vet, Luther beklagelig aktiv og frittalende. Luther fikk sin plass fordi han behersket et nytt og kraftfullt medium, både som polemiker og som oversetter. Han befordret derfor et nytt forhold til både autoritet og til sannhet. Det var ikke det levende ord, men det levende ord på trykk som viste seg å være et brekkjern for en rekke nye friheter. Det trykte ord påskyndet sosiale endringer som undergravde kirkeinstitusjonens autoritet.
Ikke bare det som faktisk sto i bøkene og pamflettene, men også det som skjedde i og med spredningen av informasjoner til brede lag fra relativt anonyme avsendere uten fremstående kirkelige embeder, påvirket oppfatningen av hva som var gyldige sannheter, og hvordan en gyldig sannhet skulle se ut. Boktrykkekunsten forberedte overalt en ny oppfatning av troen, men ikke i Norge. Den første boken som ble trykt på norsk område var en historie om den førreformatoriske storhetstiden fra 1640-årene. Vi fikk altså ingen norsk trykkpresse før 200 år etter Gutenberg. Så jo mer man understreker dette med den kommunikasjonsteknologiske årsakssammenhengen og bidraget til omveltningen, jo større problemer får han med den norske kristendommen. Hva er det som egentlig skjer i Norge? Kirkens monopol på skriftkyndighet hadde ingen sjanse til å overleve den nye situasjonen som trykkpressen skapte. Allerede som medium favoriserer jo de trykte bøkene og pamflettene religiøs individualisme og selvhjelp. Luthers prinsipp, sola scriptura, skriften alene, støtter seg til bildet av boken og det frie ord som sannhetskilde. På den måten ble hele Europa oppstykket på ny med morsmålstilhørigheten som prinsipp. Luthers ordensfader Augustin fikk jo nettopp, husker vi, det rådet fra engelen, ta og les. Leseferdigheten var den viktigste inngangsbilletten til troen og åpnet for ideen om det alminnelige prestedømmet. Trykkekunstens suksess forutsatte og viderebefordret dessuten en nasjonal identitet, en identitet som hvilte på bruken av morsmålet. Bokmessen i Frankfurt fra 1520-årene av ble rett og slett en protestantisk maktdemonstrasjon for det frie ord. Hammerslag eller ikke, vi vet jo så lite om disse hammerslagene dessverre, det er Melanchthon er den første som nevner dem i det hele tatt, først i 1546. Om nå dette ble slått opp på slottsdøren i Wittenberg eller ikke, var det åpenbart en ny tid som banket på døren. Den kollektive bevisstheten kunne nå formes raskt og dyptgripende av dem som forsto seg på det trykte ord som våpen. Men altså ikke i Norge. Lenge sto vårt eget land utenfor denne prosessen. Reformasjonen delte ut en rekke nye kort. Ingen moderne revolusjon på 1500-tallet var større enn den at man lokaliserte det gode liv til det vanlige menneskelivet. Arbeid og ekteskap, produksjon og reproduksjon ble plutselig betraktet som etisk fullverdige virksomheter. Omveltningen skjedde i den tidlig moderne bykulturen som verdsatte det nyttige og det håndgripelige, og forvandlingen ble sementert av reformatorenes teologi om arbeid og familieliv som et kall. De gamle heltene, munken, ridderen, den verdensfravendte teoretikeren, ble fra 1500-tallet i manges øyne til nøyaktige figurer. Cervantes parodiske ridderroman om Don Quixote er et tidlig eksempel på den humoren som fulgte utflatningen av hierarkiet, det vil si pyramiden av livsmodeller. De som vil noe som hever seg over det vanlige, utsetter seg for spott. Francis Bacons noe senere kritikk av unyttig vitenskap og livsfjern teori er et annet eksempel. Vitenskapelige innsikter må kunne forandre menneskenes hverdag, krevde Bacon. Teknisk brukbarhet er målestokken for all ekte vitenskap. Reformatorenes angrep på det ufruktbare klosterlivet var den tredje fronten i oppgjøret med de heroiske og verdensfravendte livsidealer. Historien
Og fortiden ble skrevet på nytt med oppfinnsomhet og flid som sentrale dyder. Vitenskapenes og teknikkens utvikling skyldtes i mindre grad teoretikere enn praktikere, mente man nå. Og de nye aristokratene på det religiøse området ble nå dem som kunne forbedre og fullkommengjøre dagliglivet. Selvbevisste byborgere på 1500-tallet gjør narr av munker og riddere og skolastikere for deres hovmot, og la sin stolthet i helt andre kjennetegn. Poenget var at de ytre livsforhold og livsbetingelser ble mindre avgjørende. Alle kunne få del i de nye verdiene som bykulturen og reformasjonen reklamerte for. Og det betød selvsagt en demokratisering av livsidealene. Men samtidig innebar det en innvendiggjøring eller individualisering av perfeksjonskravene. Hvis dagliglivet var et fullstendig menneskeliv, kom alt an på hvordan man levde det. Håndverk, handel, individuell fromhet ble bærer av nye forestillinger om det beste. Det var fullt mulig å realisere livets mening i vanlig produksjon, familieliv og arbeidsliv, mente reformatorene. Avgjørende var måten man gjorde på. Reformasjonens nye tanker påvirket hele økonomien og samfunnsoppfatningen fra 1500-tallet av. Reformatorene avviste de formidlende mellomledd i forhold til Gud og stilte den enkelte direkte inn under lydighetskrav som var de samme for alle. Den vanlige kristne kunne ikke peke på sakramenter, helgener eller klosterbeboere og stille seg på trygg avstand fra Guds krav, som først og fremst hadde rammet de utvalgte og utpekte med full styrke. Reformatorene hadde en idé om kristendommen hvor alle var utvalgt og utpekt til å forsøke. Man hadde ingen å skylde på, man hadde ingen å gjemme seg bak. Den enkelte måtte satse alt på sine egne overbevisninger og erfaringer, og nåden var Guds direkte gave til den enkelte. I den protestantiske fromheten er den troende ubehagelig nær sin skaper. Den troende har ingenting å rose seg av, ingenting å peke på, men mottar troen, ikke bare nåden, som en ufortjent gave. Tidligere hadde møtet med Gud vært knyttet til messen og dens ritualer. Gud hadde vært bundet til steder, til tider, til handlinger som han kunne oppsøke i fellesskap. Men nå ble alt dette helt ned til relikviedyrkelse og pilegrimsferder feid til side i de reformerte landene. Den enkelte sto alene og ubeskyttet i sitt forhold til Gud. Dermed fantes det egentlig ikke noe alternativ til det vanlige liv. Gud grep direkte inn i den enkeltes forretninger, der hvor han eller hun befant seg. Den religiøse hierarkitenkningen ble lagt til side, og den enkelte troendes hengivelse ble viktigere enn alt annet. Hengivelsen markerte tilhørigheten til de hellige samfunn. Og deltagelsen i sakramentfellesskapet var ikke avgjørende der hvor de reformatoriske tankene slo rot. Hengivelsens styrke ble nøkkelen til et nytt religiøst hierarki. Der hvor ytre symboler ble beholdt, fikk de sin mening av den indre tilslutningen. Alt det som hadde definert det gamle skillet mellom en verdslig og sakral sfære ble mistenkeliggjort. Gud var til stede overalt. Klosterlivet ble avvist i fordel for familielivet i valget mellom kristendommens ulike livsformer. Augustin, som levde på begynnelsen av 400-tallet, var Luthers ordensfader. Han er en av de få i kirkens historie som Luther aldri har noe vondt å si om. Og han var en av de få, kanskje den eneste tenkeren i antikken som delvis foregrep den moderne godtagelsen av dagliglivet. Det var moren, Monica, som viste ham at dagliglivet kan være heroisk nok. Før Augustin ble biskop, var han også gjennom manikeisme og nyplatonisme fanget i det vi kunne kalle for den heroiske fellen, hvor menneskelivets mulige mening lå i overskridelsen av de trivielle, vitale behov. Overgangen til biskopsgjerningen i Hippo ble for Augustin mer enn en øvelse i personlig
ydmykhet. Han oppdaget og artikulerte på nesten moderne vis at dagliglivets dramatiske kamper og trivialitetenes heroisme var mer enn tilstrekkelig for å avtvinge menneskelivet mening og sannhet. Han ga form, stemme og ansikt til en allemannskristendom som la den heroiske fasen bak seg og som forsøkte å etablere seg i vanlige menneskers dagligliv. Gjennom prekenene og brevskrivningen kan vi følge Augustin dag for dag i hans siste store forvandling. Himmelstormeren fant sin plass og sine plikter i uendelig omsorg for lurvete småsynderes patetiske hverdagsproblemer. Et perspektiv som kan brukes på Luther er at han blåste nytt liv i Augustins kristendom etter 1000 års kultreligion. Fortjener nå Martin Luther en jubileumsfeiring? La oss vende tilbake til Luther og Norge. Reformasjonen fant sted halvveis mellom Hellig Olav og oss. Og det finnes, som noen av dere vet, en stor kristen litteratur på norrønt mål. Heilagra Mannasøger, Mariusøger, Postelasøger, Stjåren Lilja, Solarjod, Saga Thomas Erkebiskops, for å nevne noen få, og selvsagt Snorres kongesager, som kan leses som et storslagent epos om kristningen av Norge. Den nasjonale reisningen i Norge på 1800-tallet, altså mellom 1814 og 1905, hopper over Luther og griper heller til Stiklestad. Og i resten av Europa fungerer Luthers kristendom som nasjonsbygger, men ikke i Norge. P.A. Munchs enorme historieverk, for eksempel, knytter den nasjonale identiteten til kristningen av landet vårt, snarere enn til reformasjonen 500 år senere. Bare Island har et lignende forhold til sin nasjonale historie. Også der blomstret drømmen om middelalderen i skyggen av og som en protest mot den danske okkupasjonen. Luther og danskekongen var som et mistenkelig dobbeltportrett både for nordmenn og for islendinger. Gjennom dansketiden fortsatte den populære valfarten til Røldalskrusifikset for eksempel, som om ingenting var skjedd. Størstedelen av det katolske presteskapet i Norge ble ganske enkelt nyansatte i den nye konfesjonen. Andre steder i verdensdelen skiller man etter hvert mellom politikkens og religionens felt, som en følge av fromhetens opprør mot maktbrunstige paver. Men ikke i Norge. Luther var Machiavelli samtidig og skilte tydelig mellom statsinteressen på den ene siden og fromhetens krav på den andre. Vekk med pavens politiske intriger var den tyske og engelske reformasjonens motto. Men den reformatoriske reaksjonen plasserte i stedet kirken på de lokale fyrstenes fang. Den forutsatte altså en ny og usett kobling mellom religion og politikk. All Luthers propaganda mellom reformasjonen og Wienerkongressen i 1815 tar utgangspunkt i fyrsten eller kongen som landenes religiøse overhode. Nesten alle lutherske oppbyggelsesbøker på 1500- og 1600-tallet, og jeg vet det fordi jeg er boksamler og samler på disse her. Nesten alle lutherske oppbyggelsesbøker på 1500- og 1600-tallet er dedisert til en konge eller til en prins. Nasjonsbyggingen og lutherdommen i Norge fikk aldri noe vesentlig med hverandre å gjøre. Danskene satte en strek over både Olavsarven og erkebispesetet, som hadde vært Norges stolthet. De plyndret både Nidaros og Hamar og Stavanger domkirke, for alt som man fritt kunne forsyne seg av, nemlig det som tilhørte den tilsidesatte konfesjonen. Både i 1814 og i 1905 lette man etter den norske identiteten forut for dansketiden. Det protestantiske Sverige svir av bispegården i Hamar i 1567, husker dere, og forvandler domkirken til en ruin. Og det samme skjer med Nidarosdomen, riktignok med god hjelp av branner og vær og vind. Den nasjonale norske stoltheten ble krenket fordi den hadde hentet næring av og fra den førreformatoriske historien.
Og 1300 var den gotiske katedralen i Nidaros Nord-Europas største. Etter branner i 1531, 1708, 1719 var det praktisk talt ingenting tilbake. Derfor er det betydningsfullt i vårt hermeneutiske perspektiv at gjenoppbyggingen av Nidarosdomen, som jo var det stikk motsatte av en luthersk kirke, av mystiske grunner ble til en nasjonal kollektiv symbolhandling før og etter 1905. Nidarosdomen er på grensen til å være en teaterkulisse, men koblingen mellom moderne norsk nasjonalisme og katedral var ekte nok. Selv om jeg personlig er glad for å ha sluppet portretter av hermetikkongen Bjelland og grunnleggeren av Ulefoss jernverk, sammen med evangelister, profeter og apostler på Vestfronten. For det var nære på at det ble slik. Den folkelige motstanden mot reformasjonen i Norge var så sterk at man fryktet et tilbakeslag langt ut på 1500-tallet. Ansvaret for skolene ble overført fra geistlighet til adel, og øvrigheten i København hentet sin beskyttelse og legitimitet fra katekismelæringen som var kjernen i det norske skoleverket helt frem til 1814. Den lydigheten man skyldte danskekongen, og den lydigheten man skyldte Gud, lot seg ikke lenger separere. Det nye og usette var at lydigheten mot øvrigheten etter reformasjonen begrunnet lydigheten mot Gud. Tidligere hadde regelen med respekt å melde vært den omvendte. Bekreftelsen av morsmålets verdighet fikk et oppsving i Europa med reformasjonen, men ikke i Norge. På 1500-tallet kom en hel serie med morsmålsoversettelser av Bibelen i hele verdensdelen, hvor man fulgte i Luthers fotspor. Presset fra Danmark skremte de norsktalene under jorda, og det fantes ingen høyere utdannelse i Norge i dansketiden, om vi unntar dem som skulle sprenge ut danskekongens sølv på Kongsberg. Nikolai Wergeland, som dere kanskje skjønner, Hamar-biskopen kom bort til meg i forbindelse med Olsok-feiringen, da jeg snakket om noe av det samme og sa at du høres jo akkurat ut som Nikolai Wergeland, sa hun. Og det er mulig at jeg gjør det, fordi han har blitt en veldig viktig premissleverandør for min lesning av disse århundrene. Wergeland, som leverte en praktfull plan for et norsk universitet i 1811, var den fremste danskehater i landet da man igjen kunne snakke fritt. Billedkunsten fikk en sterk inspirasjon både på tysk og nederlandsk område av reformasjonen, men ikke i Norge. Her var reformasjonen først og fremst destruktiv, og det tok lang tid før det utviklet seg en protestantisk barokk. Alt som dreide seg om helgentro og sakramentpraksis måtte feies vekk først, mente man. I utgangspunktet sa reformatorene nei til de katolske billedseriene som hadde vært legfolkets bibel. At reformasjonen ikke var noen folkebevegelse i Norge, kan ikke understrekes sterkt nok. Gamle altertavler ble overmalt med skriftsteder. I Torp og Stavkirke i Hallingdal gjenfant man den gamle altertavlen etter mange års bruk som bakstetrau på kirkegården, på prestegården, unnskyld. Dette med bilder i kirkerommet må ha dekning i skriften, mente Luther. Derfor får den protestantiske billedkunsten for delvis et nytt repertoar, fordi man måtte passe på at man ikke fremstilte noe som ikke hadde dekning i skriften. Men Luther var langt mer praktisk anlagt enn Zwingli og Calvin, som til sammen ødela flere hundre års arbeid med Bibelens bilder, fromme forsøk på å omsette tekstene og tradisjonene til synlighet. Kravet om at dekning i bibelfortellingene førte til en radikal reduksjon i antall motiver i protestantisk kirkekunst. De fleste helgenhistoriene, for eksempel, var det ikke dekning for i skriften. Når Cranach, som har laget dette fine bildet her, Luthers nabo i Wittenberg, og propagandasjef på mange måter, når Cranach og andre nå avbilder lesende kvinner og menn som er oppslukt av teksten de studerer, er det
ikke troens læremessige innhold som bringes på bane, men de troendes andakt og lengsel, som var et tema for seg selv. Den norske reformasjonen grep først om seg med pietismen i 1720-årene, konsentrasjonen om det innvortes menneske, anger, ruelse og bot. Hans Nielsen Hauges legmannsbevegelse moderniserer og demokratiserer norsk kristendom. Så forvandlingen av den gamle kultpraksis til en religion som krever og forutsetter at troen er en personlig sak og et personlig valg, tok tid, og særlig i Norge. For her kom reformasjonen som et overgrep sørfra, og var starten på 400-årsnatten. Den lutherske identitetens forhold til den nasjonale identiteten er derfor et problem som ennå ikke er løst. Det var det jeg rakk å si. Da får dere heller komme med noen spørsmål når det blir en runde for det. Mitt hovedanliggende var altså bare dette med at vi kan ikke snakke om den tyske reformasjonen. Tyskland ble jo ikke samlet før i 1871, ikke sant? Vi kan ikke snakke om den nasjonalfølelsen som faktisk var knyttet til de norske erfaringene, uten å forsøke å forstå hvordan danskekongens styring virket. Og koblingen mellom danskekongen og den nye konfesjonen, den gjorde det hele langt mer problematisk enn det burde ha vært. Og jeg for min del synes det er rart. Jeg har holdt noen foredrag om Luther som salmedikter og Luther som ditten og Luther som datten i løpet av året, og merker hvor beskjeden begeistringen er for Luther. Jeg har lurt på hva det skyldtes. Og noe av mitt svar har jeg da hentet fra Nikolai Wergeland, som skriver om danske kongens eller danskenes overgrep mot Norge i 1816 og fremover. Så det var det jeg hadde å bidra med til den diskusjonen.